Siste del av debatten, der vi har igjen to tema, og så skal vi ha en åpen runde. De av dere som ønsker å stille spørsmål til representantene gir meg et lite vink, så er det, skal dere få en mikrofon, i og med at en skal være sikker på at alle sammen får med seg spørsmålene som blir stilt. Men nå skal vi i gang med, for et par dager siden i Aftenposten så stod det at halvparten av studentene på lærerskolen i Oslo og Akershus strøyk i matematikk i vår. Nå viser jeg at de journalistene, de var heller ikke så veldig gode i matematikk, de viser at det var halvparten da. Men nå har jeg pratet med HIST her i Trondheim, som kunne bekreft... HIST, de røkna feil, ikke Oslo? Nei, det var... HIST kunne tallet var feil. Ja, og så fikk jeg klarert litt med HIST her nå da, og da viser jeg at det var bare hver femte matematikklærer som strøk i matematikk. Bare. Hvordan mener Venstre at vi skal få bedre kvalifiserte lærere? Vi må gjøre noe med lærerutdannelser. Altså det som var litt aha-opplevelse for meg når de tallene kom, det er en fjerdedel i Oslo. Det er kanskje den skolen det er høyest snitt på dem som kommer inn. Så de aller fleste av dem har fire i matte før de kommer inn. Lell stryk en fjerde. Da ser det litt om utdanningen, ikke bare materialet. Så jeg tror vi må ha en femårig lærerutdanning, som vi må ha som skikkelig løft. Og så må folk ha utdannelse i de fagene de underviser. Men jeg har lyst til å gi dere noen sånne korte tall. For jeg fikk noen tall fra en av lærerskoleprofessorene i Venstre, som også er finne. Og alle snakker om hva som er så bra med den finske skolen. Jeg skal gi opp noen tall, skal fortelle hva som er bra med den finske skolen. Ved Universitetet i Helsinki i år, så søkte 2283 på lærerutdanninga. Av de 2283 kom 1600 inn til skriftlig test. Av de 1600 kom 365 inn til intervju. Av de 365 er det 120 som går på lærerstudiet. Og noen lurer på hvorfor finsk skole er god. Der har du selve kjernen i hvorfor finsk skole er god. Så en bør gjøre noen ting med opptakskravene? Jeg vil ha opptakskrav på 4. Jeg vil gjøre lærerutdanningen til 5-årig mastergrad. Jeg vil sørge for at vi har enda mer ressurser til veilederne som veileder. Jeg vil ha en sertifiseringsordning der hver lærer når han kommer ut må følges opp det første året for å få sertifikat, for å få lov til å undervise i norsk skole. Eller at alle lærere skal ha utdanning i de fagene de faktisk underviser i. Og før vi får gjort det løftet her, så får vi gjort noe med norsk skole. Dette er det viktigste. Hvis jeg noen gang kommer i nærheten av det departementet, så står det øverst på lista mi akkurat de tingene her. Lærerutdanning. Jeg tenker først, altså det er jo bedre at de studentene stryker enn at de skipes gjennom med de mange egenskapene de har, men det er veldig alvorlig. Og jeg tenker vel først og fremst at det er for få av de dyktigste matte- og realfagsstudentene som ønsker å bli lærere. Og det må vi nok gjøre mye mer på. Vi må gå inn i utdanningsinstitusjonene tidligere og også klare å lose over studenter som er dyktige i fag og gi dem lyst til å bli lærere. Det kan hende det har noen ting med lønn å gjøre. Det, ja. Det kan hende at en sivilingeniør som kanskje er god i matematikk kjenner litt bedre enn en lærer. Nå putter jeg nettopp for den femmeren hvor jeg skal begynne å snakke om hvordan oljeindustrien pumper opp lønnsnivået på alt. Men jeg skal la være å gjøre det. Men det var helt rett, det har mye med lønn å gjøre. Det hadde nok enda mer med lønn å gjøre tidligere da lærerne relativt sett tjente dårligere, og det har vært litt løft, ikke sant, de siste 10 årene for lærerne. Kan jeg tenke høyt et øyeblikk? Ikke sant? Det skal jo politikere aldri gjøre. Jeg skal holde meg til partiprogrammet mitt, og så skal jeg ha sånne talepunkter her som liksom fra partiledelsen. Men kan jeg liksom bare tenke høyt litt da? Og så lover dere å ikke bruke noen måte. Yes! Veldig bra, rett på det. Det er ikke så veldig sexy da. Men jeg tenker på å dra fram et forslag fra skuffa igjen også, som vi fremma i 2005, og som fikk veldig mye kritikk, men som jeg tror kanskje tiden har blitt litt mer moden for. Og det er å være litt mer hard i klypa underveis i lærerutdanningen, og ikke bare sørge for at de som stryker ikke blir lærere,
men ha en mer streng praksis på at, at studenter som åpenbart ikke egnet til å bli lærere, studenter som ikke har den formidlingsevnen og den lysten og den kraften som skal til for å være gode lærere, at man hjelper de over i andre utdanninger. Altså. Man ber dem å... intervju da, kan det du funker da? Altså, hvordan man skal innrette, det ikke jeg sikker på. Men det vi fikk kritikk på den gangen vi fremmede, var at det var brutalt og inhumant, og stakker de her folkene som har kommet på lærerskolen, skulle kaste dem ut og sånn. Jeg tenker kanskje det skal til. Så er jeg enig med Trine. I vårt programutkast som legges fram neste uke, så kommer vi også til å gå inn for at lærerutdanningen skal sikt skal bli en masterutdanning. Det er jeg enig. Hva dere tenker om det, Trine? Kan ikke jeg først få se litt om hva jeg mener om lønn? Ja. For det første så må lærere slutte å snakke at de har så dårlig lønn, for de har egentlig ikke så dårlig lønn. De må slutte å snakke med yrkesett på lønn. Ja. Det har blitt mye bedre med lærerlønn. Men det jeg hadde ønsket meg, det å ha en mer sånn akademisk karriere som lærer. Det at du får muligheten til... Altså, en annen ting med finsk skole, det at finsk skole har nesten 10% av dem som underviser finsk skole har doktorgrad. Altså, det er fantastisk. I norsk skole er det nesten ingen som underviser som har doktorgrad. Jeg vil ha gitt et skikkelig lønnsløft for dem som er villige til å gå inn i skolen med sånne utdanninger. Vi har sagt at du burde ha 5000 ekstra i måneden hvis du har doktorgrad og ønsker å undervise i skolen. Da kan du faktisk også konkurrere. Og der var det med at da trenger ikke gode lærere å bli inspektører og rektorer. Da kan de faktisk ha en akademisk karriere som lærer. Formidlerne liksom være med å utvikle seg som formidler og være med å utvikle seg faglig. Det tror jeg har vært det lønnsløftet jeg hadde ønsket meg på dette området. Og da, men da, hvis du har den sertifiseringsordningen som også er med å skrelle ut de lærerne det første året også, som ikke passer til å formidle, men du må også ha veiledning hele veien. Drømmen er jo å ha som Finland, der de også har et beinhardt intervju. Kjenner folk som har vært med på det, som sier at det å komme gjennom her intervjuet de har etter testen, er kjempetøft. Da må du vise at det er noe jeg virkelig har lyst til å gjøre. Og så hvis du har hatt en sånn sertifiseringsordning, det er folk også må ta faglig påfyll resten av livet for å beholde lærersertifikatet sitt. Og da må du ha et system med etter- og videreutdanning som gjør at folk får faglig påfyll hele tiden. Da kan vi ikke holde på sånn som vi gjør nå med 1800 lærere i året. Det tar 35 år mellom hver gang du da får et faglig påfyll. Jeg mener du må ha et system med etter- og videreutdanning som både er en rett og en plikt. At du har en rett i forhold til arbeidsgiveren din på å få faglig påfyll, men du har en plikt til å gjøre det hvis ikke får du lov til å fortsette å være lærer. Kom igjen på det, Trine. Mye godt i det Trine sier. Det er 860 lærere som får tilbud neste år, som det også har vært i år. Så kan man godt si det burde vært mange flere, og det er jeg også enig i, men en utfordring med den kritikken vi får med, fra venstre og høyre spesielt da, på den biten her på etter- og videreutdanning, det er at skal du, det er to ting, først og fremst vi får kritikk fra dere på, ikke sant? Det ene er at andelen er sånn at staten betaler 50%, og så betaler skoleeieren 25%, og så betaler læreren selv 25%. Av etter- og videreutdanningen. Venstre vil at det skal vekste 60-20-20, sånn at lærerne betaler mindre. En utfordring med det, er at da er det færre lærere enn nå, som vil få det samme tilbudet i den rammen vi har i dag. Og det vil ingen av partene heller, det vil ikke utdanningsforbundet heller, for eksempel. Det andre vi får kritikk på er at det er for få. Men Trine var selv den som i tidlig debatten påpekte at vi mangler fortsatt lærere i norsk skole. Og jeg er ikke villig til å gamble med kvaliteten i norsk skole. Jeg vil ikke ha ut så mange lærere på en gang i etter- og videreutdanning, at vi får mangel på undervisningskraft, og vikarer som ikke burde vært i skolen, og problemer med å fylle dagene i skolen. Og da er vi tilbake på det vi startet med, og det er ressurser. Uten en ordentlig ressurstilgang i skolen, så kan du heller ikke ta ut alle de lærerne som trenger etter- og videreutdanning og ønsker det. Så det må jeg utfordre Venstre tilbake på. Jeg tror at hvis vi skal få ut flere lærere etter- og videreutdanning i løpet av et år, så er det nødt til å forplikte deg til å bruke mer penger på ressurser i skolen også. Rett og slett ansette flere lærere. Nok en gang, som vi snakket om tidligere, hva du putter inn påvirker hva du får ut. Og derfor så ønsker jo vi, etter å ha gjennomført den forsøksordningen vi nå gjør med 600 lærere, å lage en fast ordning der vi setter en standard for hvor mange lærere det skal være per elev, og før vi har gjort det, så tror jeg ikke vi kommer veldig mye videre i denne debatten heller. Vi kan krangle masse om det, men jeg tror ressursmessig at det ikke lar seg gjøre.
altså, jeg er villig til å diskutere dere prosentene. Jeg vil bare at det skal være utrolig mange flere. Og en måte å gjøre det på, som gjør at vi ikke har hatt det problemet, det er at vi burde ha satt oss ned nå, i dag, med de 9000 vi har i norsk skole som er ufaglært. Vi skulle ha hatt en plan for hver enkelt, for mange av dem er gode formidlere. Mange av dem synes det er dritartig å jobbe med unga. Mange av dem er egentlig skapt for å stå på det katheteret, men de har ikke utdannelse for å gjøre det. Mange av dem er sånn som jeg var i norsk skole. Jeg hadde universitetsutdannelse i de fagene jeg hadde, men jeg hadde ikke pedden. Da bør du ha en plan for at alle dem skal få pedden. Du må sette ned med hver enkelt og lage en plan for at de skal få den fagutdannelsen som faktisk trengs. Hvis vi hadde klart å få løftet den, da hadde vi hatt også en stor pool å gå av. Og så tror jeg kanskje at vi må tenke kreativt i forhold til det å betale vikarutgifter for å få gjort sånne ting. Vi har en stor pool av lærere som Trygve Blakstad satt på en gang, har jeg utdannet lærere, ja, som ikke jobber som lærere, som er utdannet som lærere, og som kunne ha gjort en innsats i forhold til dette her. Men dette er det viktigste grepet vi må gjøre i norsk skole. Da må vi være ganske mye mer kreative. Vi har 66.500 lærere bare i grunnskolen, og det er da at 9.000 av dem er ufaglært, og 1.800 av dem får etter- og videreutdanning. Det beviser problemet vårt veldig godt. Kort, litt kommentar før vi går på det siste temaet som er nasjonale prøver. Jeg tror bare at hvis vi skal få Trygve Brakstad tilbake i skolen, så er vi på den lønnsdiskusjonen vi snakker om i stedet. Men altså, jeg er enig med deg i det, Trine, men det forutsetter igjen, det forutsetter at jeg er villig til å prioritere milliarder til lærertetthet i skolen. Det er det som må til. Ja. Og det jeg tror vi da er uenige om, det er om man er villig til å lovfeste det eller ikke. Og det synes jeg vi skal gjøre. Dessverre så er det få partier i Norge som mener vi skal lovfeste det, så de som er enige med meg, selv om dere er venstrefolk, må stemme på meg. Det temaet, og den må være superkort. Ja, men de kan bare stemme på INE som foreslår det i budsjettet i Trondheim. Vi har lokalpolitikere som kjemper for det vi i hver enkelt eneste kommune. Og da har vi også hatt en pool som har vært større å jobbe med når det også skal etter øyne tann. Da skal vi gå på nasjonale prøver, og Trine, vil det bli mer av nasjonale prøver under Venstre? Nei, men du vil ikke få bort dem som er nå. Altså, når vi klarer å nå det nivået når det gjelder lærere i Finland, da er jeg klar til å diskutere og ta bort nasjonale prøver. Men vi må ha noen kvalitetsindikatorer. Vi må ha noen sjekkpunkter. Det vi gjorde med kvalitetsløft, det vi gjorde var på en måte fjerne veldig mye av detaljstyringen i skolen, for å da legge inn nasjonale prøver i stedet. Og til vi får til dette løftet, som vi har snakket om på lærersiden, det ordentlige lærerløft, så må vi også ha dem innå. Men det jeg synes er viktigst å bekjempe i skolen, er mye av det andre byråkratiet. Men funker nasjonale prøver? Det funker. Er det et greit verktøy, et instrument? Det funker når det blir brukt riktig. Det funker ikke når man driller på enkelttester på elever. Det gir ingen mening. Men det funker på å gi en indikasjon om elevens tilstand. For oss var det viktig når først... Når elever da blir holdt hjemmefra for å ikke gå... Ja, men det, skolen, ja, det er bare... Da har man misoppfattet poenget med nasjonale prøver. Og det skjer. Ja, men da har man misoppfattet poenget. For poenget med nasjonale prøver er at ungene skal få en indikasjon hvor man faktisk ligger av hen. Det er at ledelsen skal få en indikasjon. Og det er at kommunepolitikere faktisk kan diskutere er det ting vi må gjøre med skolen vår. Når min partivenn på Stange i Hedmark opplever at alle skolene på Stange i Hedmark ligger under de innvandringsskolene som er størst innvandrerandel i Oslo-skolen, da ringer de en bjelle. Da bør kommunepolitikerne sette seg ned og tenke, er det noe vi må gjøre med skolen vår? Det er et godt poeng for nasjonale prøver. For din indikasjon hadde aldri kommunepolitikerne i Stange fått hvis vi ikke hadde hatt de nasjonale prøvene. Han hadde jo hatt de lærerne som da kunne ha varslet oppover i systemet hvordan det stod til i klasserommene med ja, kunnskapsnivå og sånn. Ja, det er veldig sjeldent at du får den meldingen før. For vi har veldig liten kultur for akkurat å si det. Og jeg må si at for meg som liberaler så er det å sette krav til folk, det å respektere folk. Det å snakke ærlig til folk om hvordan man ligger an, det er å respektere folk. Så skal du gi alle elever selvfølgelig en opplevelse av mestring. Det er det å være lærer. Det er den store utfordringen med det å være lærer. Det å se hver enkelt og kunne gi den mestringsopplevelsen.
Men det er ikke sånn at det blir bedre av å ikke snakke om et problem. Det er ikke sånn at det kommer bort hvis du later som det ikke er der. Og jeg må si at jeg er kjempeimponert av mange av de skolene rundt meg som bor på Østkanten i Oslo, som har så mange elever som ikke har norsk som hovedspråk, og som gjør det dritbra på lesing. Dritbra på skriving. De har jobbet over så lang tid, de har jobbet så godt over så lang tid, for å få nå de målene. Og hvis ingen har vært vilt, og det er bare så dramatisk forskjell har skjedd, fra det tidspunktet de begynte å måle, da alle sa at her er det helt fint. Alle på de skolene sa at dette går så bra. Så begynte man å måle, så visste det seg at det gikk ikke så bra. Vi må faktisk jobbe med det. Og så fikk man snudd trenden, og nå ser vi kjemperesultatet av det. Så noen av disse testene har vært helt avgjørende for å få opp kvaliteten i skolen. Aller først, jeg synes det er interessant at Finland, som vi snakker veldig mye om, ikke har samme type prøver. Det er liksom verdt å merke seg. Det var en kronikk om det i Aftenposten i går, var det vel, som anbefaler alle å lese. Nasjonale prøver har vært gjennom litt av en reise, sant? Fordi i starten, det var så mye bråk og uro og konflikt knyttet til innføringen av de nasjonale prøvene. Og det var fordi det fulgte et sånn ideologisk prosjekt med det som jeg mener var veldig mislykka, hvor du skulle ha rangerte lister på skoleporten.no som Clemet brant veldig for, og så videre. En veldig viktig ting som Øystein Upedal gjorde var å stoppe de nasjonale prøvene, sette seg ned med partene i arbeidslivet i skolen, og be gjennom hvordan vi skal gjøre det her til et læringsverktøy som lærerne har nytte av, og som skoleeiere har nytte av, og det er bra. Jeg er ikke helt berolig av det Trine sier. I Oslo, der Venstre styrer, og der Høyre styrer, så er det mange, mange, mange flere tester. Hvor mange da? Nei, altså, det er jeg ikke sikker på. Det er ikke én mer test. Lærerne forteller at de holder på å bli sprø, Trine, av mengden måling og veiing i Oslo-skolen. Jo, men du må gjerne holde deg og si stakar, men det var det dere gjorde da dere satt i regjering også. Og det er ikke så ofte du ser i norsk skole at lærere og elever går i demonstrasjonstog sammen mot regjeringen. Men det gjorde de på den tida, fordi det var en sånn tankegang på at hvis du måler grisen oftere, så blir den feitere, og det blir den ikke. Og jeg synes ikke Venstre er det største problemet her, jeg synes Høyre er det største problemet. Jeg må bare få snakke litt om Høyre, selv om de ikke er til stede. Venstre har tenkt seg i regjering med dem. Og det er problematisk, for de har et banalt syn på hva de nasjonale prøvene er som verktøy, som de ikke er. De nasjonale prøvene er ikke faglig egnet for å sammenligne skoler. En skole kan gjøre det bra, og likevel score dårlig på de nasjonale prøvene. Det har med sosioøkonomiske faktorer, med geografiske faktorer. En skole kan ha hatt kjempeframgang faglig, men likevel ligge dårligere an i forhold til et landsgjennomsnitt. Skal du drive komparativt arbeid, så må du bruke PISA-undersøkelsene som er internasjonale, der Norge for øvrig har gått fram hele perioden SV har hatt kunnskapsminister. Vi skal gå gjennom, jeg regner med at jeg får spørsmål, for jeg vet at Utdanningsforbundet er her, så de kommer til å stille spørsmål etterpå om det er offentliggjøringsvedtaket i Trondheim. Det overrasker meg litt, det vedtaket. Jeg tenker at vi skal bruke anledningen når vi går gjennom kunnskapsløftet neste år, til å se på hvordan vi skal kunne bruke nasjonale prøver som et bedre verktøy enn vi gjør i dag også. Men aller viktigst er det å få banka inn, ikke i befolkningen, for befolkningen er smart, men i høyre siden. At de her prøvene er ikke laget for å rangere skoler. Og når Høyre reduserer de nasjonale prøvene fra å være læringsverktøy til å bli sånn her greie de kan kjøre jippo på med å lage egne hjemmesider, så ødelegger det en veldig viktig debatt. Og det er et problem, for jeg orker ikke en ny sånn runde med skoledebatter og med borgerlig regjering, der det er rangering som er viktig, og ikke prøvene som pedagogisk verktøy. Jeg må bare si, for det første kan vi inngå en din, at du slipper, jeg slipper å gjøre ansvarlig for det Høyre mener, skal jeg slippe å gjøre deg ansvarlig for det Arbeiderpartiet mener. Det kan jeg gjøre. Så mener de at jeg vakta om morgenen med at Finland var imot nasjonale prøver, så ringte jeg sporen streks NRK, og sa, hvem er Finland? Det visste seg å være en viserektor på, på en skole utenfor Helsingfors. Det var han som var Finland. Og det er klart at hvis du har ditt, jeg ga dere tallene på læreropptaket i Finland, jeg har sett når vi når dit i Norge, så er det greit for meg. Da trenger vi ikke nasjonale prøver heller. Da har vi kvalitetssikret skolen på et helt annet område. Og så er det klart at PISA har vi gått opp, vi har tross alt innført kunnskapsløftet. Det funker. Og SV var mot nasjonale prøvene. Nei. Jo, dere stemte imot. Nei, det gjorde vi. Rolf Reikvang leverte et dokument 8-forslag som jeg var saksordfører for. Den foreslo å fjerne nasjonale prøver. Det kan du ikke lure deg unna. Så var det sånn. Og så
det var et eget dokument 8-forslag bare for å fjerne nasjonale prøver. Det er realt. Jeg mener, det er et helt realt standpunkt. Jeg mener, det kan bare SV stå for. Men han har valgt å ikke gjøre noe med det etterpå. Og det er sikkert en grunn til. Det her er uredelig, Trine. Nei, men er det kommet inn, er det en nasjonal prøve mindre? Nå? Ja. Forskjellen er innretningen på prøvene, hvordan de brukes, og at formålet med prøvene ikke i dag er å legge ut på rangering på skoleporten.no. Det Rolf Reikom leverte forslag på var å avskaffe prøvene i den formen dere praktiserte som et samlet lærer-Norge var mot. Og så satt Øystein Dybedal, som du sier ikke gjorde noen ting, han satt seg ned med lærerne og ble enig med læreren om hvordan du skal innrette de prøvene. Og nå er det sånn her Leave it to Beaver trip back to the 50s igjen, hvor Høyre har fått gjennomslag for at vi skal bruke de prøvene til å samlinge igjen, og da er problemet. Jeg hadde en lærer på Katta som het Kalle. Han var fantastisk realfagslærer. Hvis jeg kom til timen hans og sier, gå og leste en spennende bok om Einsteins relativitetsteori og muligheten til å reise i tid hvis du reiser i lysets hastighet og sånn, så har han to valg. Han kan si fantastisk Norge, så spennende, kanskje vi skal snakke litt om det her i klassen og liksom oppdage litt Einstein. Eller så kan han si, fordi han frykter en nasjonale prøve neste uke, nei, nå må du sette deg ned og pugge et paddas anatomi, for det er det du blir målt på. Og kombinasjonen privatskoler, kombinasjonen såkalt fritt skolevalg og nasjonale prøver som offentliggjøres, er en cocktail som uansett om Venstre ikke vil at det skal bli sånn, blir rangering og fører til at prøvene brukes til noen annen enn det de skal. Men jeg mener at prøvene skal brukes til det de skal. De skal nemlig vise noen nivåer i skolen. Det skal gis noen nivåer. Ja, og jeg skjønner ikke hvorfor du skal si at jeg mener noe annet enn det jeg faktisk mener bare. Jeg mener at det skal være en indikasjon for politikere. Jeg mener det skal være en indikasjon for foreldre. Og det skal være en indikasjon til hver enkelt elev. Dette er kvalitetssjekken vi har i norsk skole. Og den fungerer faktisk ganske bra akkurat nå. Jeg skulle ha drømt om at vi skulle ta det bort mer, men den største utfordringen av lærerne sin hverdag, det er byråkratiet. Det er alle de kontrollregimene. Og en av de tingene som vi faktisk er imot i Oslo-skolen, og som vi har prøvd å kjempe imot, det er den der registreringen av alle elever, for eksempel i barnehage. Der du skal registrere språkutviklingen til hver enkelt elev. Det er veldig mye byråkrati som du ikke får ut av andre enden. Det er veldig mye papir. Men dette har jo Kristin Halvorsen foreslått at vi skulle gjøre nasjonalt også, registrere alle elevene. Så kampen handler om kampen mot byråkrati, ikke kampen mot noen få nasjonale prøver eller en ekstra omslutning. Da har det kommet spørsmål fra salen, og det var en som hadde en replikk. Hva er det noe spørsmål der? Det er en kommentar, fordi at min kjære partileder er en god medlem, men er enig med. Si at de i Stange skal være overrasket over at østkantskolene, eller innvandrerskolene, som var det begrepet som var brukt her, gjør det bedre enn skolene der, og ser på det som en forsku for seg. Men altså, da blir jeg litt sånn her irritert, for det som er jo at sannsynligheten for at noen som er innvandrere i dette landet skal gjøre det bedre i norske skolevesenet, tross for færre bøker i bokhylla, er ganske høy. Sannsynligheten for våre innvandrere er den største ressursen vi har, og kommer til å være den viktigste ressursen fremover, er veldig høy. Så jeg ser ikke på det som en overraskelse at disse innvandrerskolene gjør det bedre. Jeg ser på det som en naturlig konsekvens av sånn som innvandring fungerer. Ja, bare. Ja, men poenget er nemlig det at for noen år siden så gjorde hele skolen det utrolig dårlig. Det var veldig mange som gikk ut som ikke kunne å lese. Og så begynte man på faktisk ta lesetesten. Man begynte på med Oslo-testen. Og så avslørte man at dette er kjempedårlig. Dette må vi virkelig jobbe med. Og nå i dag så gjør de det kjempebra. Nå i dag er det virkelig noen av disse skolene som er best i landet på akkurat det med lesing. Fordi at de har hatt et veldig fokus på det. Men problemet er det at når du ikke får noe varsel, når du som kommunepolitiker tror at ting er bra, for at du ikke får hele varsellappa, så får du heller ikke det fokuset som handler om kanskje må vi ha noe ekstra lærere på denne skolen. Kanskje må vi ha noe ekstra fokus på lesing akkurat for det styrker her i området. Det var poenget mitt. Kjempefint. Jeg oppfordrer dere til å kanskje ha litt kortere svar. Fordi jeg regner med det er ganske mange. Da var det du. At jeg er også litt uenig i karaktersettingen på gymmen. Jeg har alltid vært litt uenig i karaktersetningen på gymmen, at det er mange som er etniske, eller som er født av atleter. Det er nesten naturlig at de får gode karakterer i gym, uten at de trenger å gjøre mye ekstra for det. Mens jeg spesielt
Jeg jo født med slåtte leddbanen, ja, som gjør at jeg er ikke flink til å sprenge eller hoppe. Men jeg da er nesten dømt av at jeg får dårlige karakter i gym. Jeg synes jo det er feil. Jeg gjør jo alt jeg kan i gym, mens de som er født atleter, de trenger ikke å gjøre noe med hva de er, liksom, er flink til. Hvem ønsker du skal svare på det? Det er kjekt om begge i hvert fall. Ja, kjempefint. Hvis dere kan gi en kort svar begge to. Veldig kort. Helt enig med deg, jeg mener at det er innsats som skal telle på fastsetning av gymkarakter. Og også, personlig er jeg for mindre teori i gymmen nå. Jeg hadde sånn prøver på hvordan du skulle holde en racket og sånn, og det... Ja. Teori er viktig også, men lær. Jeg må innrømme at dette har jeg ikke så veldig sterk mening om, eller jeg kan veldig mye om dette og ikke ha fysiske muligheter til å gjøre det beste. Det har jeg bittert erfart, men jeg synes jo at du skal se hvilke forutsetninger folk har til å kunne gjøre det. Men så synes jeg at det som kanskje ikke handler om teori så mye, men det handler jo om kunnskap om for eksempel å lage egne treningsopplegg og alle de tingene her. Det er kunnskap som jeg definitivt ville hatt mer av i min gymundervisning, og det hadde vært bra for både helsen og omverdenen. Da er det et spørsmål her. Et spørsmål om et område som jeg synes var, som jeg egentlig var litt overrasket over ikke kom opp ellers i debatten, og det er det her med byråkrati i skolen. Og det er litt sånn på en spørsmål til Snorre her, med hva, altså, de siste 7 årene, kan du vise til noe sånn konkret som SV har gjort for å få mindre byråkrati i skolen, eller for å motvirke den trenden med økt byråkrati? Og også når, så vidt jeg skjønte, for rundt et halvt år siden, kan jeg stemme, så foreslo Venstre på Stortinget å innføre et regelråd da, som skulle gå gjennom mengden byråkrati lærerne har på skolen og skulle kutte det. Og det stemte da samtlige partier i den rødgrønne regjeringen mot. Og da er det liksom, hvorfor stemte du mot det? Da var det SV som skal få svar på det. Jeg benytter anledningen for egen debatten her med å spise middag med reglene her. Vi drakk kaffe og spilte sjakk. Vi skulle spise middag, så ble det ikke noe av det. Med en kompis av meg som er lærer her i Trondheimsskolen. Veldig viktig å spise ordentlig. Ja, du er helt enig på skolen nå. Jeg spurte han, hva er det viktigste virkemidlet vi kan gjøre for å sørge for mindre byråkrati og mindre unødvendig merarbeid i skolen? Og han sa 2 ting. Han sa at de voksne som jobber i skolen som ikke er lærere må gjøre de oppgavene de har, og så må lærere kunne være lærere. Og derfor er jeg opptatt av større voksentetthet i skolen også. Sosionomer, vaskere og så videre. I dag har læreren masse oppgaver som ikke skal være en lærers oppgave. Helt konkret så er det viktigste vi har gjort, det gjorde vi i år da vi sørget for noe økt lærertetthet. Og det mener jeg er det aller viktigste tiltaket, som han sa var nummer 2. Hvis vi hadde vært noen flere, så hadde det vært mye greier. Han brukte et eksempel i dag fra skolen han jobber på. De er 3 lærere på 80 elever i matten, men siden den ene er vikar, og helst ikke bør ha den ene klassen alene, og de fysiske forutsetningene på skolen er sånn at de må deles opp i 2 40-grupper, så han står der alene med 1 gruppe på 40 elever i matte, og har masse jobb som følger med det, og masse rapportering. Han sier at flere lærere er kanskje det viktigste vi kan gjøre. Så ja, vi stemte for Venstres forslag, men den best egnet muligheten til å gå igjennom ordentlig hva kan vi gjøre for å redusere byråkrati i skolen nå, det er den store politiske gjennomgangen vi skal ha, kunnskapsløftet som legges frem i går. Og da vil jeg oppfordre alle gode krefter. Er du lærer selv? Nei, men samboeren min da. Samboeren, er det samboeren din? Du sier ikke å holde ut noen andre? Nei. Og da kan du selv, om du er, for jeg mistenker at du er Venstre-medlem, så vil vi veldig gjerne ha innspill. For det skal føre ut i en politisk pakke der vi fremmer forslag til hvilke endringer vi skal gjøre i skolen. Da hadde et spørsmål der. Ja, jeg har et spørsmål til begge partier, men kanskje først og fremst til Venstre. Jeg er kommunepolitiker i Skau, en kommune som har en forholdsvis trang økonomi. Og vi har slitt veldig med lærertetthet, selv om vi selvsagt i SV har kjempet veldig for det. Men jeg ser... I forhold til den øremerkingen av nye lærerstillinger nå, 600 nye lærerstillinger, så fikk Skøn ungdomsskole 3 nye lærere, som betyr et kjempeløft for den skolen. Så det jeg lurer litt på er hvordan partiene stiger seg til det her med øremerking, og kanskje spesielt til Venstre. Så jeg vil få til å stille tur på det. Nei, vi er ikke uklart øremerking, det tror vi ikke noe på.
Vi tror at det faktisk er kommunen som er best til å gjøre sånne ting, og folk må velge de riktige kommunepolitikerne, så får du prioritert det. Og sånne tilskuddsordninger blir da så urettferdige, sånn som jeg sa det. Et kommune som virkelig har jobbet hardt med å få opp lærertettheten, får et slag i trynet på at de ikke får noe. Mens de som ikke har klart det, får det. Og for mange oppfattes det som utrolig urettferdig. Og det er i hvert fall veldig desillusjonerende for de kommunepolitikere som virkelig har jobbet for å få opp lærertettheten i egen kommune, og som da får beskjed om at ja, når dere har gjort det, så er det de som ikke har jobbet med det som faktisk får noe. Og det, jeg tror ikke på øremerking på mange sånne områder. Jeg tror at det finnes masse kloke hoder lenger ned. Så ville jeg ha gitt større handlingsfrihet på mange sånne poster, og bevilget de pengene rett ned til skolen, som for eksempel leksehjelp og de andre tingene, sånn at man har funnet gode lokale løsninger i forhold til det som trengs på den enkelte skolen. Men svaret kom. Ja. Han var på parti med deg. Ja, han var jo det. Ja. Da Audun Lysbakken la flere hundre millioner på bordet til et løft i barnevernet. Så ble veldig mange glad, og spesielt i barnevernet. Så tok det et år, så fikk vi tale på hva pengene var brukt til, og det var brukt på alt mulig annet enn barnevernet. Og det betyr ikke at kommunepolitikerne er dum, sånn som Venstre insinuerer at jeg mener, men det betyr at kommunepolitikerne har masse vanskeligere prioriteringer de må gjøre, og da er det ikke nødvendigvis sånn at det vi tenker virkelig brenner nå, og som vi som nasjonale politikere har et ansvar for å gjøre da. Altså det er ikke sånn, ofte så fremstilles det som at det er sånn udemokratisk at representanter fra hvert enkelt fylke samles på Stortinget og bestemmer hvordan landet skal styres. Det er ikke det. Det er ikke nødvendig sentralstyring heller. Så det Audun måtte gjøre året etter var å bevilge nye 400 millioner og øremerke de. Det mener jeg var rett. Og jeg tror at du får ikke opp lærertettheten i skolen på det nivået jeg ønsker at det skal være heller, uten at du øremerker det i form av en lovfesting av den pedagogiske tettheten. Du kommer ikke utenom det. Og dere som klapper nå og ikke stemmer SV, dere må begynne å stemme SV, fordi det er ikke sånn at dette kan være gratis når vi sitter og forhandler med Arbeiderpartiet. Men hvorfor har du ikke gjort det? Da har vi et spørsmål her. Snorre, du sa at... Du sa at neste år skulle kunnskapsløftet evalueres. Jeg var så heldig på onsdag å sitte på det gamle SAS-hotellet i Oslo og høre på evalueringen av kunnskapsløftet. Så jeg er litt spent på å høre hva er det som skal evalueres om et år, når det ble evaluert nå. Det er det ene. Og så er jeg byråkrat, og så er liksom den her... Det er kampen mot oss, som det ble sagt. Dere snakker om leksehjelp. Dere snakker om frafallet i videregående skole. Men da utfordrer jeg dere til å si litt om spesialundervisning, som bare går rett i taket. Takk. Den evalueringen som ble lagt frem nå er den evalueringen som er gjort av kunnskapsløftet, og som er uavhengig. Og så må regjeringen følge opp det. Så det regjeringen skal legge frem neste år er... hvordan man følger opp det man har lært om og gjennomgangen av kunnskapsløftet. Det er akkurat som en sånn NOU-prosess der noen utreder en sak først, og så går regjeringen gjennom det etterpå, og kommer enten med en melding til Stortinget, eller hvis de har masse forslag, en proposisjon. Så det er et sånn konkret svaret på det. Når det gjelder frafall, jeg synes det er veldig trist at selv om vi har brukt mye ressurser på å få ned frafall i videregående skole, så har vi ikke fått det til. Vi er tilbake der vi startet. Det er veldig, veldig synd. Og jeg tror noe av det viktigste vi kan gjøre fremover, det er å starte tidligere. Vi har et veldig bra prosjekt, for eksempel siste år i ungdomsskolen, der du følger opp de elevene som helt åpenbart vil slite med å holde seg i skolen i videregående, men jeg tror du må starte tidligere, altså. Og det er jo egentlig også svaret på spesialundervisning. Jeg tror på det å forebygge i stedet for å reparere. Og det er noe av grunnen til at selv om man kan gjøre noe av det, så er jeg opptatt av leksehjelp også hos de yngste elevene. Det er det å følge opp tettere, faglig, mye tidligere. Det tror jeg er det aller, aller viktigste. Ja, vi har jo en helt feil graf når det gjelder spesialundervisning. Vi bruker nesten ingenting i begynnelsen, og så bruker vi masse på ungdomsskolen. Og vi hadde hatt ganske høy lærertetthet hvis vi hadde gjort om den spesialundervisningen av ungdomsskolen til større lærertetthet i begynnelsen, og brukt de lærerne jevnt over. Det er faktisk en ressursendring som har vært veldig bra. Og da tror jeg at vi må faktisk, Torsa, jeg har sagt til foreldreutvalget i grunnskolen, at hvis jeg blir statsråd, så må dere være med på følgende dugnad. Vi må se på byråkratiet rundt spesialundervisning.
For i dag er det sånn, god lærer oppdager elev med problemer, god lærer skriver lang søknad om bare elevens problemer, ingenting han kan, men mest mulig problemer. Så går det til rektor, og så går det til foreldre som signerer på at denne eleven har masse problemer, så går det til en PP-ansatt som er spesialundervis, som er spesialutdannet hvordan du jobber med sånne elever, så bevilger vi penger til en ufaglært assistent som skal jobbe med unge. Vi bruker alle de dyktige fagfolkene bare til å finne problemer hos unga, og så bruker vi ressursene i helt feil ende. Jeg hadde ville hatt det sånn at vi hadde mye større lærertetthet, at vi hadde hatt en spesialundervisning som kanskje var koblet mye mer på å øke lærertettheten i noen områder, enn det å organisere det i spesialundervisning. Og få se en ting til. Av og til så setter vi folk til spesialundervisning som er gode lærere, men som ikke har spesialutdannelse til å jobbe med det. Jeg har en venninne som er norsklærer og er dritgod norsklærer. Hun har hovedfag i norsk og er kjempegod norsklærer. Og vi satt oss spesialundervisning til en autist, og så jeg kan ingenting om autisme. Kan ingenting om hvordan autister lærer. Du må bruke spesialutdannet folk til å jobbe med de ungene som trenger spesielle utfordringer. Da må du snu her i pyramiden. Da må du ikke være så opptatt av byråkratier rundt spesialundervisninger, men heller flytte flere ressurser inn i klassene og styrke de første klassene mest. Trine, du skal få lov til å gi mikrofonen til Snorre, så han kan få et halvt minutt. Før det kommer et spørsmål fra utdanningsforbundet her. Det jobber jo folk med spesped i skolen nå, det jeg har sagt, Trine. Men vi bruker mest av det. Ja, og jeg tror at hvis du skal få til den målrettede økte lærertettheten der det virkelig gjelder, sånn som du snakker om, så er øremerking. Ja, altså, fra et lærerståsted, så ble det stilt et veldig viktig spørsmål her i sted, om byråkrati. Venstre foreslår en byråkratikomitee. Og vi vet jo allerede at det har vært nedsatt et tidsbrukutvalg, og de har fremlagt en veldig god og viktig rapport. Så hvorfor i all verden ikke den blir brukt på en bedre måte frem til nå? Det er spørsmålet til begge to, egentlig. Jeg har nå to spørsmål til Trine, og så har jeg et spørsmål til Snorre. Altså, Venstre, de vil ha flere lærere. Men hvis dere kommer i regjering, så blir det med Høyre. Og Høyre, de argumenterer sterkt for at økt lærertetthet ikke nødvendigvis gir bedre kvalitet. I Trondheim så var Høyre og FNP de eneste partiene i forkant av lokalvalget i 2011 som ikke vil gå for en norm for lærertetthet. Hvorfor tror du at Venstre klarer å overbevise Høyre og FNP i en sånn type konstellasjon? Så har jeg et spørsmål til Snorre. Et viktig spørsmål. Det med lærertetthet, først og fremst, er det viktigste satsingsområdet til utdanningsforbundet. Et av de viktigste punktene er det som går på markedsrettingen av skolen. Det som går på nasjonale prøver, det som går på testregime. I Trondheim nå, så har sentrum Venstre gått inn for offentliggjøring av resultatene på nasjonale prøver. Dette vil føre til et økt fokus på testing, og det vil føre til en innskrenking av samfunnsmandatet. Og det vil rett og slett føre til en dårligere skole her i Trondheim. Vil SV sentralt stå opp og være en garantist imot testregimen? Og imot en sånn type offentliggjøring som fører til en dårligere skole? Så har jeg et tredje spørsmål, og det går til Trine. Du snakker om at du skal gi 5000 kroner til lærere med doktorgrad. Det høres kjempeflott ut. Men du vet også at det er ikke staten som forhandler lønn lenger for lærere. Det er KS. Og du har slett ikke noen garanti for at kommunene har råd eller vilje til å betale de pengene til folk med doktorgrad. Ellers så vil Utdanningsforbundet si det at hvis SV og Venstre hadde flertall alene, så tror jeg vi ville fått en fantastisk skole. Jeg kom meg høy. Jeg satt i sentralstyret i Venstre når jeg var veldig ung sammen med Halvdan Heggdun. Og så sa jeg et eller annet som var veldig positivt om SV. Og så kikket Halvdan Heggdun lenge på meg og sa, Trine, du må vite det at SV-ere er sympatiske mennesker. Det er bare det at de tar feil. Først er det om de 5000-ene.
Jeg ser jo, jeg vet veldig godt at KS har forhandlingsansvaret. Men jeg ser jo for meg at da staten kunne ha gått inn og sagt at dette går vi faktisk inn og betaler i en forhandling med en trepart da. Øremerking! Dette handler om lønn som vi har nasjonale avtaler på. Og så vil jeg si noe om tidsbrukutvalget, for det, jeg var saksordfører for den saken, og det var da vi fremmet forslag om en 25% kutt gjennom et regelråd. Fordi at Kristin sine, dette tror jeg er ganske rettferdig sagt, Kristin sine forslag handlet mest om å kutte lokalt, og at det var flest lokale kutt man kunne gjøre. Jeg tror at det er veldig mye vi kan gjøre med å ikke rettighetsrett skolen så mye som vi gjør. Vi er veldig rettighetsfokusert, som gjør at vi bruker masse byråkrati på å kontrollere de feil tingene. Altså, hvis en mor eller en far sender en sms til en lærer og sier at mitt barn blir mobba, så skal den protokollføres. Men det er ingen som sjekker om den ungen ikke blir mobba lenger. Så vi kontrollerer de feil tingene med byråkratiet våre. Så jeg har ville kontrollert helt andre ting. Og jeg kan begynne på med at vi aldri skal skrive et ark som ikke noen skal lese. Det kan være en god start. Så jeg tror det er veldig mye å gjøre på dette området hvis vi systematisk har gått gjennom det, med en god dialog med foreldrene, sånn at vi ikke de føler et helt rettssikkerhet til elever og foreldre blir tatt bort, men at vi lær begynner å kontrollere andre ting, og igjen innføre tilliten til læreryrket. Så her med lærertetthet. Jeg kommer ikke til å love dere en norm. For det gjorde regjeringen i Soria Moria 2, og de klarte ikke. Og jeg tror jeg vet hvorfor de ikke klarer det. Det er fordi vi ikke har lærere nok. Og så lager de denne tilskuddsordningen. Og den trenger ikke du å armete deg så mye for jeg vet at dere egentlig er for en norm, men klarer ikke å få det til, og så ble det en annen ordning i stedet. Og jeg tror ikke at vi klarer å få til en norm før vi får gjenreist respekten for læreryrket, før vi får flere inn i læreryrket, før vi får slutt på bruken av ufaglærte, sånn at vi faktisk har så mange som står og skraper på døra at det er lett å få det til. Og så vet jeg at alle venstrefolk rundt omkring kjemper for å få øke lærertettheten i hvert enkelt kommunestyre, og det kommer vi til å fortsette med. Men min hovedoppgave, hvis jeg hadde vært minister, så er å sørge for at rekrutteringen til læreryrket var blitt mye bedre, at statusen til læreryrket var blitt mye bedre, sånn at vi har fått det løftet som har handlet om at vi kan få til en lærertetthet igjen i andre enden. Men jeg vil ha begynt på det her, ikke med lærertettheten først, for jeg tror at da får vi alt for mange ufaglærte inn i skolen, og det tror jeg er dårlig både for elever og for lærere. Da skal Snorre få lov til å svare på spørsmålet. Og det blir det siste, for at noen av dere skal ha noe fly. Så vi skulle egentlig ha vært ferdige nå klokka 8, men du skal få lov til å svare kort på... Ja. Da skal jeg ikke komme noe stikk til venstre heller. Nei, ikke gjør det. Jeg tror hvis vi hadde hatt flertall sammen, så hadde vi fått skikkelig dreis på klimapolitikken nå. Vi hadde slitt med forhold til fagbevegelsen da. Jeg var ikke med på, som Trine, jeg var ikke med på saksbehandlingen av tidsbrukutvalget, for jeg satt i en annen komité. Men jeg snakket med Kristin i dag, og det hun er veldig opptatt av, er at når vi skal gjennomgå status nå neste år, så må vi stoppe om kortene litt på nytt. Og så må alle gode forslag på bordet. Og det mener jeg helt oppriktig, altså Trine. Det er liksom der en av, ja, i en sånn her moment of clarity, så skal jeg komme en innrømmelse, og et av problemene med mange år med flertallsregjering, er at det går automatikk i litt for stor grad i å ikke høre på forslag som andre kommer med. Det er et problem. Men det er det fullt mulig å gjøre noe med. For på Stortinget kommer også sånne unge, dynamiske, nytenkende mennesker som meg inn. Så jeg blir veldig gjerne med på det. Jeg er enig veldig med det Trine sier om tidsbruk. Men da trenger vi også en norm. Det kommer jeg til å kjempe for. Det er helt riktig det at vi vil ha en norm nå. Det fikk ikke vi med våre regjeringspartnere på. Men en av de bra tingene med det forskningsprosjektet vi gjør nå, er at det skal dokumentere sammenhengen mellom flere lærere på en skole, og hva som kommer ut av læring og kvalitet i skolen. Og jeg tror at det blir slutten på at Høyre kan si at det ikke er noen sammenheng mellom ressursbruk og kvalitet i skolen. For jeg tror den dokumentasjonen vil vise at vi har rett, og de tar feil. Og det gjør veien til en norm veldig mye kortere, fordi vi får en enklere sak når vi skal forhandle med våre regjeringspartnere i et nytt rød-grønt flertall neste høst. Så til slutt, nasjonale prøver. Vi har et kjempedilemma, og det er at vi... De nasjonale prøvene er underlagt offentlighetsloven, og det betyr at hvem som helst som vil ha innsyn og resultat fra skoler, får det. Så bruker adressavisen det til å publisere liksom, resultat på hver enkelt skole, og så er du i gang igjen med publiseringen og rangeringen. Det strider mot mine prinsipper å unnta de nasjonale prøvene offentlighetsloven.
det kan vi ikke gjøre. Vi kan ikke holde de hemmelige, det vil ikke holde, og Trine vil ha kvestet oss i Stortinget i spørsmålet. Men det et dilemma. Fordi det at de offentlig tilgjengelige fører for mange til en kortslutning hvor du tror at det at du kan offentliggjøre resultatene betyr at det tilrådelig å gjøre det. Og på et eller annet sted på veien så forsvinner de der kloke stemmene som sier at det ikke det prøvene laget for. Og det må vi klare å banke inn på en annen måte. Så det jeg kan garantere at vi vil stå som en garantist, SV sentralt, mot testregimer og mot offentliggjøring av de. Og vi vil prøve å finne måter ut av det uføret vi i nå, der Høyre har gjort det til sin største kampsak her i livet, å offentliggjøre resultatet av prøver som ikke laget for å offentliggjøres faglig sett. Og det sier jo litt når Yngve Brokk sier at hans største seier de siste 7 år i Trondheim å få til det her, så har han ikke veldig mye å skryte av, for det ingen seier. Det fører, som du sier til, et mer problematisk forhold til hvordan vi leser resultatene i skolen. Til slutt, jeg må bare si det, det en fryd å debattere med Trine. Jeg synes det kjempeartig. Trine nesten ærlig. Du enig om mye og uenig om mye, men det veldig gøy, så det synes jeg vi skal gjøre mer av. For jeg har ikke tenkt å havne under sperregrensa neste år. Jeg synes de små partiene skal sparke litt mer fra seg. Så vi ligger på deg. I dag, og så vil jeg si på vegne av Trondheim Venstre, tusen takk for det valg, for at vi kunne stille i debatt. Tusen takk! Oi, så koselig! Ja. Det bare fra etikken. Og tilsvarende på vegne av Trondheim Venstre, så vil jeg si tusen takk til Trine. Du kommer til opp, for her har du en uremerket dame til deg. Og så vil jeg at vi gir en stor applaus til Siri Gleim for en fantastisk bra ledet debatt. Bedre kjent å ta en pils etterpå for de som ønsker det, og til dere andre så vil jeg ønske dere en god helg og god tur igjen.